Hva sa du? Det ser så lite ut herifra for hvor mye vann det var på veien. Ja. Det er mer vann enn du tror, det kan jeg bare si deg. Ja. Men hvis du heller har lyst til å være naken, så er det fremdeles lov. Ja, Nei, altså. sikker på det? Ja. Nå må du lose it. Det blir vått og kaldt, altså. All right. Er du klar? Det blir vått! Stikk den inn til venstre!